president. Mitt tilleggsspørsmål går til næringsministeren. Den utredningen som EØS-ministeren nå viste til, som regjeringen har lagd, har jo sterke begrensninger. Det var jo ikke en utredning om man kunne reservere deler av anbudene for frivillig sektor, men det var en utredning der regjeringen ba om å se på regelverket, der man både skulle ha inne privat sektor og frivillig sektor i de samme anbudene. Det betyr jo at regjeringen selv har lagt begrensninger inn i dette arbeidet, som gjør at svaret på den utredningen neppe kan sies å være dekkende for det handlingsrommet som Norge har for å beholde muligheten til å samarbeide sterkere med frivillig sektor. Når undersøkelser viser at 44% av de spurte i frivillig sektor sier at de frykter de må legge ned i løpet av 5 år hvis dette regelverket blir gjennomført slik regjeringen vil, gjør det inntrykk på ministeren, og vil man utnytte det handlingsrommet som finnes? Statsråd Monica Mæland. Ja, president, det er jo nettopp for å finne handlingsrommet, det er nettopp for å finne mulighetene, det er nettopp for de vi syns de ideelle gjør en så viktig jobb, at vi har gjort det arbeidet vi har. Altså først finne ut om det er muligheter innenfor det regelverket som kommer, og som ble besluttet også når en annen regjering satt. Vi har gjort en juridisk vurdering. Vi jobber nå med en samarbeidsavtale. Vi ser på flere tiltakspunkter i denne avtalen. Vi ser på lengden, vi ser på kvalitet, vi ser på tilbud uavhengig pris. Vi ser på en rekke forhold som nettopp skal danne grunnlag for de ideelles virksomhet fremover. Så jeg håper ikke det er noe tvil om at vi altså jobber for å få på plass en ordning, og nå sammen med KS, og det er veldig viktig, for veldig mange ideelle gjør jo en stor og viktig oppgave nettopp i kommunal sektor. Så fra vår side må det ikke være noe tvil om at vi jobber hardt for å få på plass et regelverk og et system som gjør at de ideelle kan levere de viktige tjenestene.